det å få lov til å være med og delta på en konkurranse som var mye mer organisert og profesjonell av Red Bull. Det var stor medieomtale, det var mange millioner som skulle se på, og hele oppsettet var så profesjonelt da. Alt fra scenen til måten vi ble tatt vare på. Det var første gang jeg følte at jeg var en ordentlig idrettsutøver. For tidligere så hadde du stått utenfor på gårdsplassen hos moren og faren din og trent og lurt på om det var noe mening med det her, om det kunne bli stort da. Så var bare det øyeblikket der var kanskje det som forandret noe i meg også, som gjorde at dette her er noe jeg tror jeg kan drive med resten av livet. Mitt navn er Tobias Brandal Buseth. Jeg er 25 år fra Oslo og har drevet med freestyle-fotball de siste 12 årene. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hvor vi holder til og hvor jeg jobber hver eneste dag jeg er i Oslo. For Freestyle er per dags dato det største freestyle-fotballmerket i verden. Noe jeg er veldig stolt av. Jeg startet det i 2012, og det begynte egentlig bare av en interesse for produkter. Jeg var veldig interessert i produktutvikling, noe jeg ikke skjønte der og da, men jeg følte at freestyle-miljøet savnet og manglet noe. Alle sammen måtte inn på sportsforretninger for å kjøpe fotballsko eller vanlige fotballer, som for så vidt er greit. Det er kalt freestyle-fotball, men vi gikk alltid rundt og klagde på at det kom nye modeller, eller at den ballen ikke passet oss, eller at de skoene ikke solgtes lenger. Og som fotballtrikser så merket jeg hvor mye mer kresen jeg ble i forhold til utstyr enn når jeg var fotballspiller. Fordi du har så mange små touch, og det er så mange små detaljer som skal på plass da. Og hver fotballtrikser har liksom sine egne ting de verdsetter. Så da begynte egentlig interessen rundt det å prøve å utvikle først en ball som var spesielt laget for fotballtriksing. Og så har det nå de senere årene utviklet seg til kanskje det mest viktigste, som er da sko for fotballtriksere. Og det å prøve å skape en egen look og en egen stil for sporten da. Og ta det litt bort fra de høye strømpene og de fine draktene som fotballspillere har, til å bli litt mer street og laid back, men samtidig da funksjonabelt og utstyr du presterer best i som fotballtrikser og ikke som fotballspiller. Nå står vi rett utenfor barndomshjemmet mitt. Mor og far bor her enda. Så her jeg egentlig har brukt mesteparten av barndommen min. Jeg har bodd et par andre steder, men fra jeg var veldig, veldig liten så var det her jeg bodde. Spilte fotball på banen rett her nede. Og har egentlig brukt mye tid her ute. Jeg har masse filmer og klipp herfra. Jeg prøvde å sette opp kameraet mitt her på siden. Og så sto jeg og trikset her foran bygget. Og brukte ekstremt mye tid her ute. Har også stått litt ut på veien her. Men det kommer så mye biler hele tiden, så det var liksom litt slitsomt. Så da stelte jeg meg alltid opp her sånn da. Her har jeg ikke knust noen ting. Jeg har knust noe nede i kjelleren. Det har jeg. Men her har det egentlig gått veldig greit. Det er bare at jeg sparker bort ballen over til naboen innimellom, eller bak garasjen og den type ting. Det var også her jeg gjorde min første jorda rundt. Altså
en gang rundt ballen, ut i hagen her. Nå det litt annerledes her, men jeg tror det var rundt her. Sto jeg her i timesvis og skulle klare jorda rundt. Så jeg starter alltid dagen med en treningsøkt, og så kommer jeg på kontoret, setter meg ned her og svarer på e-poster, redigerer filmer, eller om det et eller annet som skal ut, sendes, eller ja, alle prøver I hvert fall å rydde unna det jeg nødt til å gjøre som og så det da som regel en treningsøkt med blant annet Tommy, som også jobber her, en annen fotballtrikser. Målet alltid å få en på morgenen og en på ettermiddagen. Jeg har opplevd mye. Jeg tenker ikke så mye over hva jeg har opplevd, men heller da tenke fremover I tid og hva jeg kan oppleve I fremtiden og hva jeg har lyst til å gjøre mer av. Og som jeg har sagt så har jeg mange store mål og drømmer som jeg har satt meg for lenge siden, og de forandres jo litt hele tiden. Som idrettsutøver så føler jeg at jeg har opplevd ekstremt mye og verdsetter det veldig, veldig høyt. Og har fortsatt lyst til å konkurrere og drive profesjonelt som fotballtrikser. Men jeg ser også at det tar mer og mer tid det å være med å bygge opp en sport som fortsatt ung. Og jeg ser så stort potensial I det. Så jeg har de siste årene brukt mer og mer tid på og energi på det å bygge opp sporten, bygge opp et miljø, bygge opp merket mitt for freestyle, samtidig også meg selv som person. Så det en kombinasjon av det, men jeg ønsker jo at freestyle-fotball skal bli en allmenn sport som alle snakker om like normalt som de snakker om skateboard. At normale folk på gata også ønsker å bruke for freestyle, klær og utstyr fordi at det kult å gå med. For det et av målene våre, å se helt normal ut, men allikevel være forberedt til å kunne spille fotball eller trikse I gata. Da. Så det gjør det til en mer allmenn sport, så flere vet om, og at flere også da I fremtiden kan leve kun av å være idrettsutøvere og egentlig slippe å gjøre det jeg gjør I dag, som jeg synes kjempemorsomt, det å måtte brande og bygge opp businesser rundt freestyle-fotball, og heller da kunne fokusere på det de best på, nemlig å trikse. Jeg tror det viktig å sette seg klare mål, selvfølgelig trene hardt og være konsekvent på det du gjør, men også det å tørre å tenke litt utenfor boksen og gjøre ting som kanskje ikke alle andre gjør, selv om ikke alle kompisene dine gjør det, at du følger dine drømmer fordi det det du vil og ikke det de rundt deg vil at du skal gjøre.